jeg rektor på Lukas videregående, heter Nina. Døra mi står ofte oppe, og det fordi jeg synes det hyggelig å besøke elever. Så velkommen til å søke på Lukas videregående, også til høsten. Hei. Hei, jeg lærer på VG1. Velkommen på Lukas videregående. Velkommen på Lukas videregående skole. James, hi. Yes.